Vi har med oss et panel som skal bidra til å opplyse saken her i dag, og jeg vil be dere komme opp i tur og orden. Først det Synne Lerol, som generalsekretær i Unge funksjonshemmede. Velkommen, Synne. Så det Jogeir Sognes, som PP-leder i Fjell kommune. Så det Henriette Gladsø Holmen, leder PP-tjeneste og psykologtjenesten i Malvik kommune. Professor Sten Ludvigsen, dekan ved utdanningsvitenskapelig fakultet Universitetet i Oslo. Anne Marit Valle, som professor i spesialpedagogikk ved Nord Universitet. Og så stortingsrepresentant Hans Fredrik Grøvan fra Kristelig Folkeparti. Velkommen alle sammen. Dette en nettverkskonferanse for ledere i PP-tjenesten, og jeg synes det veldig naturlig å begynne med å få kommentarer fra de to PP-tjenestelederne vi har her. Og jeg bruker fornavn, Henriette. PP-tjenesten blir jo beskrevet i interessante og i noen grad negative ordlag i Nordahl-utvalgets rapport. Hvordan reagerer du når du leser rapporten? Ja, det jeg tenker at både gjennom ekspertutvalget og kanskje også gjennom kunnskapsministeren så kan man ha en oppfatning av at PP-tjenesten fremstår som en inkompetent tjeneste med som sitter bak kontorpulten sin og som skriver enkeltvedtak eller sakkyndige vurderinger. Og det jo en beskrivelse som jeg ikke kjenner meg igjen i. Og Nordahl-utvalget viser jo også at PP-tjenesten bruker 80% av tiden sin på sakkyndighetsarbeid. Og det kjenner jeg meg igjen i. Det som jeg ikke kjenner meg igjen i rapportene og i omtalene ellers, at man kan få en opplevelse av at ekspertutvalget tenker at sakkyndighetsarbeidet til oss i PP-tjenesten individfokusert og vanskeorientert. Og det vi ser jo at i våres praktiske hverdag med sakkyndige vurderinger, så består det her arbeidet av samtaler med barn og foreldre ut på skolen. Det observasjoner, det veiledning knyttet til gruppeledelse, det relasjonelt arbeid, det samarbeid mellom hjem og skole. Ja, noen ganger bærer vi relasjonen mellom hjem og skole for at vi skal få til et godt samarbeid og gode opplæringstilbud. Og vi går ut hver eneste dag og har faglige samtaler med barnehagelærere og lærere og ledere på hva som skal til for å få et godt, forsvarlig opplæringstilbud til alle elever. Og vi ser på mulighetsrommet for akkurat hva det som skal til for at opplæringen blir godt nok. Så i 80% av våre sakkyndighetsarbeid så ligger det mest systemarbeid og direkte arbeid med de voksne rundt barna. PP-rådgiverne har knapt nok tid til å sette seg ved den berømte kontorpultene for å skrive det her dokumentet, den sakkyndige vurderingen, som oppsummerer hele det sakkyndighetsarbeidet som vi ut og gjør i praksis. Og når det blir skrevet ned i den sakkyndige vurderingen, så det allerede formidlet til barnet, foreldrene, barnehagen, skolen, så det ikke ukjent det som står der. Men jeg tenker jo at PP-tjenesten skal ta inn over seg at sakkyndige vurderinger kan bli noe annet enn selve sakkyndighetsarbeidet. Så der har vi jo en jobb å gjøre. Samtidig så tenker jeg jo at i en tjeneste som så lavt bemannet som mange av PP-tjenestene så det jo en styrke at det sakkyndighetsarbeidet nært barna som prioriteres, og ikke det at man sitter ned og skriver sakkyndige vurderinger. Så det jeg tenker at ekspertutvalget har mistet, det det her unike med PP-tjenesten sin kompetanse. PP-tjenesten tett på barnehage og skole. Vi kjenner dem veldig godt. Vi spiser lunsj med lærere, hvertfall en gang i uka. Vi vet hvem hjelper med på fritida. Og vi har en så unik posisjon til å arbeide med både enkeltbarn sine rettigheter i norsk barnehage og skole, samtidig som vi kan være med inn og se på hvilke
muligheter har vi for organisasjonsutvikling, og hvilken kompetanseutvikling trenger man I det enkelte klasserom, I den enkelte barnehage, rundt det enkelte barn. Så min mening jo at PP-tjenesten og Statped må styrkes, og den kompetansen her må ikke pulveriseres, og målet økt inkludering og en bedre opplæring for det her ungene som har særlige behov. Og samtidig ser vi jo at barnehage og skole sin kompetanse og bemanning må økes for at tiltakene skal kunne iverksettes ut I barnehage og skole, og det et viktig poeng. Så jeg tror at poenget mitt at vi har høy spesialpedagogisk kompetanse. Nå kjenner jeg at jeg har snakket til kunnskapsdepartementet. Vi har høy spesialpedagogisk kompetanse på utrednings- og veiledningsarbeidet, men vi mangler kompetanse på utøv tiltakene som iverksettes. Og da ikke svaret å svekke den kompetansen vi har, men det blir å sette inn kompetanse der den mangler. Og det ene kan ikke erstatte andre, for barn og unge med særlig behov trenger begge delene. Og tilbake til spørsmålet ditt, på hva tenker jeg egentlig om hvordan PP-tjenesten omtalt, og Statped omtalt I ekspertutvalget sin rapport, så tenker jeg at de stemoderlig behandlet, og det vitner om at ekspertutvalget ikke kjenner PP-tjenesten sin daglige praksis, sånn som min erfaring og sånn som jeg kjenner PP-tjenesten innantifra. Som dere vil se I programmet, så var utvalgsleder Thomas Nordahl invitert til å delta her I dag, men sendt I går kveld. Fikk vi beskjed om at han var utkommandert til lærergjerning på Universitetet Innlandet, så han har meldt forfall. La ikke det hemme debatten, fordi det ikke personen Nordahl vi skal diskutere, det institusjonen Nordahl utvalgets ekspertrapport vi skal kommentere. Det behøver ikke å legge bånd på oss på noe som helst vis, at han dessverre ikke her. Jeg må likevel si at jeg hadde gledt meg til å møte ham, for nå synes jeg på en måte nesten at vi har blitt samboere. Jeg synes jeg har levet med disse problemstillingene så lenge, men jeg har litt samme forhold til ham som jeg har til Jesus, rett og slett. Men dette kan vi komme tilbake til, Grøvan. Jeg vil gjerne høre deg også, Jogeir, og de refleksjonene du gjør deg når du leser Nordahl-utvalgets rapport. For du leder av PP-tjenesten I Fjell. Så du har også skoen på. Ja, og med den innledningen så lurte jeg jo litt på om jeg da var en av Jesus' disipler. Fordi jeg I går på denne konferansen vel gikk ganske langt I å si at jeg følger Nordahl-utvalget på en del områder. Og kanskje jeg den I dette panelet som går lengst I å følge noen av de konklusjonene og noen av de tiltakene de har foreslått. Men hvis jeg skal si litt om hvordan jeg opplevde rapporten, og hvordan jeg opplever dette feltet, så synes jeg for det første det veldig flott at vi nå sitter to PP-ledere, og at hele departementet som skal jobbe med dette til stede, det helt fantastisk. I mine 25 år så har jeg jo opplevd at vi I økende grad har på en måte vært involvert også I diskusjoner om hva vi skal gjøre, ikke bare vært noen som har vært diskutert hva vi burde gjøre, og så det ingen som forholder seg til oss. Så jeg synes det flott den posisjonen vi da har I dag. Jeg opplever at utvalget gjør en ganske grundig vurdering av det problemet som alle ser ut til å være enige om. Vi har en organisering og en innretning mot dette feltet I dag som det vanskelig på en måte å være fornøyd med. Vi opplever at det mange som kritiske til det tilbudet barn har, og vi blir kritisert som en del av det tiltaket. Jeg leser ikke rapporten som en sterk kritikk av PPT, men mer en kritikk av systemet som PPT en del av, hele forvaltningen. Jeg leser også rapporten som et angrepp på forvaltnings- og justfokuset som har fått overhånd, og som jeg enig I, på bekostning av det mer pedagogiske. Og så sier du, Henriette, at vi på en måte blitt sterke på både pedagogiske PP-tjenesten, og jeg vil understreke at vi fortsatt en tverrfaglig tjeneste. I går brukte jeg for første gang ikke ordet psykolog når jeg snakket om PP-tjenesten, men jeg veldig stolt av å være psykolog I en tjeneste som fortsatt tverrfaglig, og hvor vi har på en måte både en god fot I helseperspektivet og en god fot I pedagogikken. Og så har utvalget utfordret oss på å være tettere på, og jeg har
i går snakket om hvordan alle enige om at vi skal være tettere på skolen i det generelle arbeidet. Alle enige om at vi burde vært mer til stede i det oppfølgingsarbeidet etterpå. Og rapporten peker på at vi har veldig mye fokus på det som skjer frem til et vedtak. Og mye mindre fokus på det som skjer etter at vedtaket faktisk skal realiseres og bli et innhold. Og det jeg helt enig i den analysen. Jeg tror de fleste enige i det. Og så det mer en diskusjon om vil det bli bedre hvis vi fjerner rettigheten. Og der jeg personlig usikker. Jeg har oppfattet at utvalget kom med et ganske radikalt forslag på det området. Så kommer de med en del andre viktige forslag som det synes å være ganske enighet om. For eksempel tidlig innsats som vi allerede i ferd med å implementere. Forsterket tidlig innsats, som ikke handler om å rettighetsfeste, men som handler om å sørge for at skolen har plikt til å sette inn tiltak når de ser det behov for det. Og det er noe av spørsmålet her. Er det sånn at vi sikrer kvaliteten ved å lage et forvaltningssystem? Og så kan det hende at Nordahl-utvalget går langt i å si jeg kjenner meg ikke igjen at vi bruker 80% av tiden vår på å være sakkyndige. Men jeg tenker at heldigvis opplever jeg at hos oss og mange PP-tjenester så har vi beveget oss i løpet av de 15-20 årene der vi har blitt presset og dyttet i retning av å være mer systemorientert, så har vi faktisk beveget oss. Og vi bruker ikke så mye tid i dag. Men når vi da har forvaltningsrevisjon som kommer inn og ser på hva vi gjør, så er det vi får mest pes på. Det at vi ikke klarer å holde fristene, at vi ikke klarer å gjøre sakkyndighetsoppgaven vår så fort som vi skal. Og det går på bekostning av tiden til å jobbe både systemrettet og å jobbe tidlig og med oppfølging av skolene. Så når noen leser rapporten som at vi nå skal ut i skolene, så opplever jeg at vårt ansvar og vårt utfordring er å bli opplevd som tettere på av skole og barnehage. Og hvis vi klarer å være der sånn at de opplever at de tettere på, så tror jeg ikke de egentlig vil at vi skal pulveriseres og fordeles rundt. Jeg tror de fleste enige om at det en dårlig løsning. Og så har jeg lyst til å avslutningsvis si noe om dette sakkyndige mandatet vårt, for det et ganske komplisert mandat. Jeg skal ikke ta hele mandatet, men hovedessensen i vår vurdering i skole er at vi skal vurdere om barn har tilfredsstillende utbytte. Det et ganske komplisert mandat, hvor vi på en måte har utrolig mye skjønn i den vurderingen. Og i hele diskusjonen så høres det ut som det sånn, enten har man rett, eller så har man ikke rett. Men man klarer ikke å diskutere hvor utrolig nyansert det. Jeg mener at vi må se grundig, og at departementet må se grundig på hvor nyansert, eller hvor stort det mandatet og kanskje avgrense det til å si at de barna som trenger helt spesielle tiltak, som trenger en annen organisering, en annen læreplan enn det som alle andre barns plan, at de må sikres noe. Men sånn som det i dag, så det ganske mange barn, og det vet vi utifra hvordan situasjonen i Norge, at det mange barn som ikke trenger andre mål, men vi for sikkerhets skyld så definerer vi den undervisningen de skal ha som spesialundervisning, og den kunne like gjerne vært definert som tilpasset opplæring. Takk. Jeg opplever, Jugar og Henriette, at ingen av dere kjenner dere igjen i dette byråkratstemplet som man i rapporten forsøker å putte på PP-tjenesten. Det riktig? Jeg mener vel at vi blir presset inn i å være byråkrater til en viss grad, fordi vi bruker mye tid, og jeg tror barneombudet sin kritikk av hvordan vi bruker mye tid på å skrive lange dokumenter som egentlig ikke får så stor betydning, mens vi ikke har tid til å være tett på lærerne i hvordan de faktisk gjennomfører det. Det riktig. Ja. Synne, i et brukerperspektiv, hva tenker du om utvalgets forslag om å fjerne lovfestet rett til spesialundervisning? Ja, da jeg ateist, da, hvis Nordahl Jesus, tror jeg. Fordi vi litt opptatt av at det praksisen som problemet, og det ikke lovverket. Vi fjerner ikke pasientrettighetene, selv om man ikke får oppfylt alle pasientrettighetene. Vi har et stort handlingsrom for endring, uten å svekke elevenes rettsvern, og uten å svekke klageadgang og medvirkning og den sakkyndige vurderingen. Og vi rett og slett veldig bekymret for at det veldig enkelt å endre det lovverket, men det veldig vanskelig å endre praksis. Og derfor så står vi nå overfor en situasjon hvor man med et pennestrøk kan fjerne elevers rettssikkerhet, men man må uansett sette i gang en ekstrem omveltning av et system som vi ikke aner konsekvensen av.
Og når du ser det her i lys med at utvalget ikke hadde noen foreldre eller elevstemmer inn i arbeidet sitt, jeg er veldig glad du nevnte utredningsinstruksen i sted, for det krever at for første gang skal vi få lov til å ha en stemme inn i det arbeidet som nå skal skje. Den brukermedvirkningen fra oss unge funksjonshemmede som representerer elevene med særskilte behov i særlig grad, og fra andre funksjonshemmedes organisasjoner, og også foreldregruppene, er utrolig viktig inn i det arbeidet, og det håper jeg dere tar med dere. Vi reagerte på at det er manglende motforestillinger, og det tror vi har begrunnet seg i at det var lite brukermedvirkning i Norddata-utvalgets arbeid. Jeg reagerer jo på at man går til så drastiske tiltak som du sier, og som også kommentar i Morgenbladet poengterer, at det er svagt kunnskapsgrunnlag for noen av påstandene. Det vi unge funksjonshemmede har ment, er at det er bekymringsverdig at så mye av tiden brukes på kun sakkyndige. Vi skulle ønske at PPT var mer i kontakt med lærerne og var med og bygde et lag rundt elevene. Men det er jo ikke løsningen å fjerne PPT. Det er jo løsningen å styrke PPT og gi dem mer tid sånn at prosentandelen de bruker på sakkyndig vurdering går ned, og prosentandelen de bruker på tid ute i skolene opp, fordi man rett og slett øker kapasiteten. Og det er det som har vært vårt mantra de siste 20 årene vi har eksistert i unge funksjonshemmede, og funksjonshemmedsorganisasjoner lenge før det. Og så er vi også, jeg vil si at vi er enige i Norddal-utvalgets problembeskrivelse. Altså det er, jeg tror ingen har hatt noen motforestillinger mot liksom selve problembeskrivelsen om at det kommer for sen hjelp. Det er ofte for svagt, det er i stor grad av segregering. Det er også noe i unge funksjonshemmede har vært svært skeptiske ting og kritiske ting. Og så har vi fått mye forskning på de siste årene, blant annet med Tøssebro ved NTNU, som viser at den segregeringen øker desto eldre elevene blir. Og det er alle funksjonsnedsettelser, det er ikke kun multifunksjonshemminger eller utviklingshemminger, det er alle. Og vi er veldig bekymret for det. Men for oss er det viktig å si at spesialpedagogikk funker. God spesialpedagogikk funker. Og ekstra god spesialpedagogikk fungerer inne i klasserommet. Det fungerer sammen med de andre elevene i et klassefellesskap. Da har du virkelig bygd opp et lag rundt eleven. Og jeg hører kunnskapsministeren på nyheten og snakker om at noen skoler har fått det til. Så bra! Da har de fått det til innenfor den rettigheten og innenfor de rammene vi har nå. La oss ta lærdom av de som har fått det til å funke. Beholde rettigheten og rettsvernet for elever. Fordi vi vet nå at spesialundervisning blir nedprioritert i alle kommuner i hele Norge. Det har ikke høy status blant lærerstanden, og det tror jeg faktisk er fordi de vet veldig lite om hva spesialpedagogikk er. De har ikke noe spesialpedagogikk i grunnutdanningen, og den nye masterutdanningen har kuttet kraftig ned på pedagogisk kompetanse. Og det er vi kjempekritiske til. Og så er det noe med at vi tenker at dette er kanskje veldig spesielle elever. Jeg tror ikke du møter en lærer som ikke har vært borte en elev med ADHD, eller dysleksi, eller dyskalkuli, i løpet av de første 3 årene av sin lærergjerning. Det er vanlige grupper, og de har ikke peiling på hvordan de skal... De føler seg veldig uklare til å gjennomføre den lærergjerningen. Og jeg synes, når vi snakker litt om Statped også, for Statped er jo også foreslått nedlagt av 2 utvalg, ikke bare 1. Og der vil jeg si at vi representerer alt fra de store gruppene, altså dysleksi ungdom blant annet, til de mer sjeldne gruppene. Og de er samstemte. Vi trenger Statped. Skolene trenger Statped. Men vi kan kanskje gjøre noe med tilgjengeligheten. Vi kan kanskje gjøre noe med kommunikasjonen, systemene, prosessene. Det er mye vi må se på. Men å legge ned er livsfarlig. Det vil, som vi ser det, påvirke
muligheten til å ta en utdanning og fullføre en utdanning, og det vil i større grad gjøre lærerne usikre og fjerne da den kompetansen og fragmentere den kompetansen som det vi har i det systemet vi har i dag. Så vi er kritiske. Men det vi er positive til i Nordahl-utvalget er at vi må sikre økt spesialpedagogisk kompetanse inn i grunnlærerutdanningen. Det synes jeg var kjempebra at de løftet. Og at spesialpedagogene skal inkluderes inn i arbeidet på skolen. At ikke man skal jobbe separat. At man jobber sammen med faglærerne. Så vi kommer tilbake til veldig mange ting jeg regner med senere i debatten, men det er noen som innledende tanker fra oss unge funksjonshemmede. Tusen takk, Synne. Alle er enige om at Nordahl-utvalget setter fingeren på et svagt punkt. Kvaliteten i spesialpedagogisk tjeneste er for svak. I en leder i Dagsavisen 21. august så skriver Dagsavisen: Nordahl-utvalget påpeker i sin rapport store svakheter i tilbudet til elevene. To tredjedeler av undervisningen gjennomføres med ufaglærte assistenter, mens spesialpedagogene er fanget på kontoret og gjør sakkyndige vurderinger. Kun 40% av dem som har spesielle behov for spesialundervisning. Dessuten advarer utvalget om at systemet i seg selv virker ekskluderende, da en tredjedel av elevene som har spesialundervisning blir tatt ut av klasserommet. Sten Ludvigsen, kjenner du deg igjen i denne beskrivelsen? Jeg må innrømme at når jeg leste det, så synes jeg det var en utrolig drøy påstand. For det man gjør i den påstanden er å si at det er det spesialpedagogiske systemet i seg selv som segregerer. Og jeg vil si at da må vi løfte dette til en samfunnsdiskusjon og se hvordan vi er rigget for dette, hvordan vi bruker ressurser i samfunnet, og hvordan skolen virker. Det å si årsaksforklare det til det spesialpedagogiske systemet, det kan jeg ikke se at det finnes noe grunnlag for å gjøre. Så det oppfatter jeg som en ideologisk posisjon som utvalget tok. Og det synes jo jeg som kommer fra, i hovedsak fra en forskningsverden, alltid er litt trist når ideologier skal styre og ikke det som er kunnskapsgrunnlag. Så altså, et hovedproblem med utredningen er jo, som det fakultetet jeg leder, dokumentert på Chateauneuf for noen få uker siden, hvor det var 1000 deltakere. Altså, det finnes et kunnskapsgrunnlag for mye av dette. Det har Nordahl-utvalget valgt å ikke se på. Og det oppfatter vi som faktisk ganske alvorlig, at man har et ekspertutvalg som ikke forholder seg til kunnskap der man vet at noe virker. Så vi synes nok at ekspertutvalg, fru Blom, det var ikke mye ekspertise her i det feltet de faktisk skal adressere. Og det må jo... Det må jo faktisk kunnskapsdepartementet ta hensyn til når de begynner å se på det. Så de har jo ikke fått etter vårt syn det de har bedt om. Det er et stort spesialpedagogisk institutt som produserer mye forskning både med nasjonal data og internasjonalt, som faktisk har mye å bidra med, som knapt er nevnt i dette arbeidet. Det er selvfølgelig ikke bra. Det andre poenget som jeg vil trekke fram, det er jo at i dette feltet så er det normative, eller den gode vilje, veldig sterk. Det man da kunne forvente av et utvalg, det var at de konsekvensutredet og antydet hva som var mulige lesninger, i stedet for å ha en liste på, jeg leste det i går kveld om igjen, altså 25-30 gode forslag, som tenker at jo, i en ideell verden, hadde man nok penger, flere milliarder, så ville dette fungere helt utmerket. Men sånn er det jo ikke. Altså, hvis man ser på norske kommuner for eksempel, som fortsatt er en stor flora, med veldig ulike typer av kompetanse, så ser man jo fra ulike typer av tjenester, helsetjenester og så videre, at ekspertise ut på skole og så videre vil være ekstremt sårbart, fordi at den kompetansen ikke eksisterer. Og det er også sånn at spesialister har en tendens til å ville jobbe sammen med andre spesialister også, i tillegg til lærere. Så man må gjøre altså en konsekvensutrede hva det vil bety, dette næringsprinsippet, og ikke bare si at det er et gode, for det må vi faktisk forstå mye mer av hvordan det kan virke. Og det er jo ingen, kall det, kohærente konsekvensresonemanger i utvalgets rapport.
rundt disse tingene som helt avgjørende for å realisere. Her det bare fromme ønsker. Så fra min posisjon og beskrivelse, så det deler av problembeskrivelsen Nordahl som nok er riktig, men går man nærmere etter, så sier jo allerede deler av panelet her at den kanskje unyansert. Man treffer ikke helt, og man har faktisk ikke sett på dette i hvilke, hvordan man skal rettlegge det. Så for min del så håper jeg jo at gjennom høringer, gjennom det som nå kommer inn, at man får et mye mer nyansert, rett og slett et grunnlag for å ta de beslutningene, og at man ikke baserer seg på en ideologisk premiss, som jeg mener ekspertutvalget faktisk gjorde, og at man kan se veldig nøye på hvordan man da skal gjøre det som viktig, det å få ting til å virke ute der det skal skje. Og jeg tror ikke skolen en sånn organisasjon at man unngår arbeidsdeling. Altså skolen faktisk en lite arbeidsdelt organisasjon, så det vi trenger lærere, vi trenger ulike typer av spesialistkompetanse rundt eleven, og alle de kan nok ikke stå i klasserommet på samme tid. Tusen takk. Synne sier at praksisen er problemet. I det forstår jeg også at det ligger at vi ikke har tilstrekkelig kapasitet blant spesialpedagoger. Vi har rett og slett ikke mange nok spesialpedagoger, som leste jeg der i hvert fall. Anne-Marit, du representerer på sett og vis utdanningene oppi dette. Og hva tenker du? For kvalitet er nå en ting, men tilstrekkelig kvalitet, altså antallet spesialpedagoger, jo en viktig del av denne diskusjonen. Har vi mange nok, og utdanner vi mange nok? Vær så god. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes vi har alt for lite fokus, og det for lite rom i lærerutdanningen for å utdanne spesialpedagoger. Det ser vi egentlig, denne gruppa som det representerer, jo egentlig en gruppe som ofte blir glemt, også i lærerutdanningssammenheng, og vi ser det jo blant annet i den nye masterutdanningen, der det ikke fokus på det her i noen stor grad. Og det bekymrer meg jo med, for jeg tenker at du utdanner spesialpedagoger som skal støtte opp om skolen, men de må også ha lærere som har kompetanse til å ta imot og kunne verksette det her sammen, i samarbeid med foreldre og unger. Og dermed så får du, og når man ikke, hvis ikke lærerne har kompetansen, så får ikke unger den hjelpen de skal ha. Og det å fjerne for eksempel deres rettigheter, vil jo å ta fra det virkemidlet som foreldrene faktisk har i dag i forhold til å nå skolen. Og jeg har stått i klasserommet og tatt imot de her førsteklassingene. Jeg har også stått i klasserommet og møtt niende klassinger som ikke kunne lese i det hele tatt. Og hva det faktisk innebærer for dem. Sånn at vi kan ikke tillate oss å på en måte ikke ha fokus på det her. Vi må ta utgangspunkt i faktisk det som ungene sitt behov, unger og ungdom sitt behov i skolen. Hva det slags hjelp de trenger? Og da trenger de den, de trenger kompetansen som PP-tjenesten representerer. Og de trenger lærere som har langt større styrke og kompetanse i å stå i klasserommet i lag med ungene enn det de får gjennom utdanningen i dag. For hvis det riktig at 2/3 av undervisningen gjennomføres med ufaglærte assistenter, så jo det et betydelig krisetegn. Ja. Og et viktig premiss å ta med seg inn i hele den diskusjonen, det ikke det? Og det går jo litt på akkurat den her tilgang på kompetansen. Så vi kan snakke om ideologi, men det likevel praksis, enten det gjelder lærerutdanninger eller i praksisfeltet, som har betydning. Det det som når unger. Det faktisk den hjelpen de faktisk får. Det ikke hva vi ønsker de skal få. Og i kampen om både økonomi og andre ting, så ser vi jo ofte at de her kommer dårlig ut. Tusen takk skal du ha. Hans Fredrik Grøvan fra KrF, du kanpolit, du har hovedfag i pedagogikk, og du har også fungert som grunnskolelærer. Du var også i Arendal og diskuterte dette tema. Når det gjelder lovfestede retten
så ser vi at Tvedt Solberg i nyhetsinnslaget i sted markerte at de vil stemme mot den lovendringen. Senterpartiet har vel sagt det samme. Hvis KrF også er med, så blir det vel ikke noe av den endringen. Hva tenker du? Vi har ikke konkludert på hvordan fremtidens spesialundervisning skal organiseres, heller ikke når det gjelder forvaltningspraksisen. Jeg tror det er viktig her å skille mellom elever med litt ulike spesialpedagogiske behov. Og vi ser her helt klart at elever som har, skal vi kalle det, lettere lærevansker, kommer i en annen kategori enn andre grupper elever som har varige behov, som må finne gode løsninger på ikke bare ett år eller to år, men gjennom hele skoleløpet. Det er en vesentlig forskjell, og jeg har vært såpass lenge jobbet i skolen både som lærer og rektor, og jeg har sett at den forvaltningspraksisen som vi har i dag for elever med for eksempel lærevansker, kan oppleves som tungvind og tungrodd framfor å kunne få tiltaket nådd fram til eleven fortere og raskere, og det gir dermed tidligere hjelp. Men jeg har lyst til å understreke et par andre forhold som har vært berørt her i dag, og jeg tror at hvis vi skal kunne sette skolen i stand til å løse disse problemene som vi nå snakker om på en bedre måte, så handler det også om noen andre grunnleggende forutsetninger. Jeg har lyst til å nevne dette med tidlig innsats. Det har vært stor fokus på det. Det er ikke tvil om at tidlig innsats sammen med økt lærertetthet gir den enkelte skole bedre og større muligheter for å kunne gi hjelp på en viktige områder enn det en ellers ville ha gjort. Det er viktig å få med seg, synes jeg, å understreke at her har en satset veldig mye nå de siste årene, fem årene, med betydelige milliardbeløp på å kunne gi skolen flere lærere for å kunne gi mer mulighet til tilpasset opplæring. Så har jeg lyst til å understreke det som flere har vært inne på. Hvis en skal endre organiseringen i dag, så forutsetter det spesialpedagogisk kompetanse på skolene. Den er jo i veldig stor grad fraværende, i alle fall i et omfang som kan være med å gjøre dette til et alternativ i forhold til dagens organisering. Så derfor så tror jeg det er veldig viktig at ikke vi går for raskt fram her. Vi trenger flere lærere på den enkelte skole med denne kompetansen. Lærerutdanninger bidrar ikke til å utruste lærerne i dag med dette. Det er faktisk fritt for spesialpedagogikk i den femårige masterutdanningen. Det er et stort tankekors. Og hvis vi skal gjøre endringer, som jeg mener absolutt vi må se på, alt er på ingen måte perfekt i dag, så må vi sikre at vi har kompetansen der kompetansen skal være. Ellers så tror jeg vi gjør den enkelte elev en stor bjørnetjeneste hvis vi nå legger om uten at vi sikrer dette. Jeg tror det er viktig, som flere har vært inne på, og som jeg også vil understreke, at Nordahl-utvalget peker på noen utfordringer. Vi har allerede vært inne på det, jeg har også nevnt dette med forvaltningspraksisen. Og det spørsmålet som vi politikere hele tiden er opptatt av å stille, det er jo at når den hjelpen som vi ønsker å gi eleven, når den barnet til riktig tidspunkt og med riktig mengde? Det er jo hovedspørsmålet her, synes jeg, og med riktig kompetanse. Og derfor så synes jeg det er viktig nå, når vi går inn i arbeidet, og jeg vet hvor det er allerede i gang, og at vi innhenter synspunkter. Dekan på UiO her har nevnt at her er det forskning som ikke er tatt med i det hele tatt. Jeg synes det er viktig at vi får med et bredere bilde av situasjonen før vi konkluderer. Men at vi kan kanskje gjøre noe med dette, sånn at det blir et bedre opplegg, et bedre system for det enkelte barn som trenger denne hjelpen, det tror jeg vi absolutt må ha som målsetting. Så vil jeg bare også føye til at jeg tror at det å legge ned Statped i den situasjonen vi er nå, det er ikke et riktig tiltak. Vi er veldig skeptiske til det forslaget fra Nordahl-utvalget.
Og vi, når så lenge ikke kan legge noe alternativ på bordet, så vet vi at dette vil ramme en god del grupper som helt avhengige av den kompetansen som Statped har. Og så lenge vi har så store mangler på kompetanse, både ute i kommunene og ikke minst på den enkelte skole, så ikke det et riktig grep sett ifra vår side. Så tror jeg det en god del gode intensjoner i Nordahl-utvalget. Det å få hjelpa tettere på den enkelte elev, det tror jeg veldig bra, et godt tiltak. Men det noe med realismen i dette. Hvor fort kan en få dette til, så lenge vi har så store mangler på spesialpedagogisk kompetanse? Men jeg tror det viktig at vi nå har fokus på dette, sett også fra et politisk ståsted, for at vi skal kunne gjøre skolen bedre, at vi kan sette den enkelte lærer bedre i stand til å løse disse utfordringene, og så må vi ta oss den tid vi trenger, få de faglige innspillene fra dere som jobber i feltet, fra forskningen, som kan belyse dette i en stor sammenheng. Så vi trenger ikke å forhaste oss i dette arbeidet. Tusen takk, ja. Jeg sier jo du, Hans-Fredrik, litt det samme som jeg oppfatter at Synne var inne på, nemlig at det praksisen det handler om, og at det lett å endre lovverk, men det vanskeligere å endre praksis. Og du sier at det vil til og med ta litt tid i forlengelse av dette, Anne-Marit også. Ja, vi vet det at ting tar tid, og hvis vi skal bygge opp ny kompetanse på en enkelte skole her, så, og vi skal få en lærerutdanning som også skal bidra her, så tar dette litt lengre tid enn det vi liker. Vi har kunnskapsdepartementet godt representert her i dag, og de har bedt oss komme med innspill. Det masse kunnskap i salen også, og vi har en ledig mikk. Så hvis noen av dere har et spørsmål til panelet, eller en kommentar, så er dere hjertelig velkommen. Vær så god. Vi har fått lov å drive på litt utover tid. Jeg tror kanskje at Sten måtte gå, sa du det? Du klarer 10 minutter til. Det er flott. Så da kan vi drive på til 10 over 10. Er det greit, Tone? 10 over 10. Supert. Vær så god, Sal. Ja. Kan du presentere deg, er du snill? Jeg heter Marit Mjøs. Jeg er, som dere ser, en gammel dame. Har jobbet på dette feltet i hele livet omtrent. Har grusom lang fartstid i Statped, men jobber nå med bachelor- og masterutdanning i spesialpedagogikk på en liten privat høyskole i Bergen. Og jeg ser dette som veldig viktig. Jeg er nærmest misjonær på det spesialpedagogiske feltet. Men det blitt sagt veldig mange kloke ting, og dette her med å endre praksis, det jo, tror jeg, nøkkelen i dette. Vi er jo alle enige også om at den ordinære undervisningen også har mange ulike kvaliteter, og til dels dårlig. Jeg har enda til gode å høre at noen foreslår å legge ned den, for å si det sånn. Der andre tiltak man tenker. Så jeg glad for å høre det. Men jeg har ett spørsmål der jeg vil lyst til å kaste inn et nytt moment som ikke har vært nevnt i det hele tatt, og som jeg synes veldig underlig i forhold til denne rapporten. De har altså hatt som mandat å se på hvordan man skal få til en inkluderende opplæring for barn og unge og voksne med behov for særskilt tilrettelegging, herunder spesialundervisning. Og så velger de med en liten setning å overse det store faktum at den norske skolen i dag oversvømmes til dels mange steder, i hvert fall at det flerkulturelle og interkulturelle aspektet er kjempestort. De velger å la det utebli, og jeg tenker at når man nå skal lage en stortingsmelding som skal handle om tidlig innsats og inkluderende opplæring, så er man nødt til å ta dette aspektet med. På min institusjon så har vi valgt å se disse tingene litt i sammenheng, for det er dessverre også sånn at det er mange kompliserte sammenhenger mellom flerspråklighet, fremmedkulturalitet og spesialpedagogiske særskilte behov. Man har problemer med å skille snør og bart, for å si det sånn. Man trenger kompetanse som ligger i skjæringsfeltet her, og dette her må man ta høyde for i den stortingsmeldingen, tenker jeg. Jeg synes det er viktig å trekke fram. Tusen takk. Jeg leste Tante Ulrikkes vei i sommer. Hvor mange av dere har lest den? For det gjorde voldsomt inntrykk på meg, blant annet i det perspektivet du nevner nå, med den ene av de to guttene, mennene, som da faller ut. Det er to temaer de siste minuttene jeg hadde ønsket å komme inn på. Jeg ble veldig skeptisk når kompliserte problemstillinger forsøkes løst med enkle virkemidler, for da er vi vanligvis ute på farefulle veier. Og et spørsmål jeg stilte i min innledning var, er det nødvendigvis slik
at en desentralisering av tjenesten automatisk resulterer i en bedre tjeneste? For dette later til å være et mantra i denne utvalgsrapporten. Vil noen av dere kommentere på det? Henriette? Ja, da tolker jeg desentralisering som det som vi også klumper. Flytte nærmere eleven står det gang på gang, men i realiteten så er jo tiltakene en desentralisering. Ja, ja. For PP-tjenesten sin del og for Statped sin del også, så vil jo det være en veldig liten ressurs som blir flyttet ut til skole og barnehage, sånn som det er i dag. Og organiseringen til de fleste PP-kontorene med fast kontaktordninger inn mot barnehage og skole gjør jo at vi allerede er tett på barnehagen og skolen. Og vi møter barnehager og skoler med lav bemanning, mye sykefravær, det er høyt tempo, det er mange elever i klassen, og det er mange ulike behov. Så det vi ser er jo at læreren og barnehagelæreren dag etter dag er nødt til å ta et valg på, skal jeg konsentrere meg om de 90%, eller skal jeg konsentrere meg om de 10 med særlige behov? Dette er ikke hverdags, men vi ser det veldig ofte. Så når vi har hatt PP-rådgivere som har vært flyttet ut i skolen, så ser man jo at man fort blir tatt av driften. For det man som møter deg hver eneste dag i en stresset hverdag, det er det som får din oppmerksomhet. Så og da er det læreren i klasserommet? Ja, da må du være lærer. Som får ressursene? Ja, og ikke spesialundervisninger, tenker du? Ja, det var det jeg tenkte. Ja, det er det. Ikke sant? Og så kan vi ofte se at det elevene med store behov kan bli sittende ekskludert på et grupperom med en assistent. Og da vil også veiledningen til assistenten forsvinne. Så jeg er jo veldig skeptisk til å flytte kompetansen ut i skolen. Jeg tenker vi må beholde kompetansen til PP-tjenesten og Statped, og så må vi bygge opp en kompetanse i skolen i tillegg. Ja, nettopp. Ja, men det er fint det. Jo, Geir, og så er det Hans Fredrik etterpå. Innledningsvis så sa jeg vel ikke det at fordelen med å være to PP-ledere her er jo på en måte at vi representerer et spenn, og vi vet at i denne salen så er det et stort spenn. Mitt svar er nok, som jeg også brukte flere ganger i går, ja takk begge deler. Jeg er veldig enig med Sten Ludvigsen at vi må på en måte ruste lærerne til å gjøre jobben sin, og at ikke det skal være mange der samtidig er helt riktig, men vi trenger å bygge det laget tettere på. Og vi trenger nok at vi bruker mer av tiden vår i klasserommet enn å sitte og skrive sakkyndige vurderinger. Og hvordan vi gjør det grepet har jeg ikke endelig svar på, men der er det noe med praksisen som bør flyttes ut, det er jeg enig i. Men tallen i dag, hvis man gjennomfører slik utvalget sier, så vil man i realiteten få cirka et årsverk til per kommune. Altså, jo, men det er jo ikke mer, så det er lett å... Og det er jo en del av det som er det vanskelige realistiske i hele diskusjonen om kapasitet, for vi skulle alle ønske oss, jeg har levd i en periode hvor barnevernet har vokst fra en stilling til 40 stillinger, mens PP-tjenesten har vokst fra 5 til 10. Det er på en måte virkeligheten vi står i, men vi har også mange aktører i dette feltet, og vi kommer ikke til å få de ressursene vi ønsker oss i kommunene til å på en måte doble alle tjenestene. Når jeg blir utfordret på hvor jeg ønsker ressursene, så vil jeg noen ganger si at jeg vil heller ha det i skolen enn i PP-tjenesten. Men er du enig at resultatet av dette kan bli en ganske ulik spesialpedagogisk tjeneste avhengig av kommune? Ja, det er en utfordring i dag, måten vi har organisert oss i Norge på. Ja, nettopp. Hans Fredrik? Det som jeg opplever som største utfordringen i dag med såpass lite spesialpedagogisk kompetanse på den enkelte skole, det er at den sakkyndige kompetansen i kommunen ikke er tett nok på oppfølging av de vurderingene og det grunnlaget for spesialpedagogisk opplegge som er gjort gjennom sakkyndig vurdering. Altså, det er den biten det skorter på i dag, synes jeg, så... Ideelt sett så vil en jo selvfølgelig ønske seg begge deler, men jeg tror vi må tenke på en organisering som gjør at den kan komme tettere på enten en annen organisering av PP-tjenesten, eller at vi får mer kompetanse ut i den enkelte skole. For oppfølgingsarbeidet er for mye overlatt til den enkelte skole, og der vet vi at i dag er det veldig mye ufaglært i forhold til at de mangler den spesialpedagogiske kompetansen. Dermed blir ikke den sakkyndige vurderingen og opplegget som er laget i utgangspunktet så godt, fordi at dette får ikke god nok oppfølging i hverdagen. Er det riktig også, Hans-Fredrik, å si at det langt på vei er overlappende kompetanse mellom for eksempel skolene, PP-tjenesten og Statped, og at rolledelingen ikke er tydelig nok?
Ja, det tror jeg nok en kan si på noen områder. Samtidig så mener jeg at en har også i utgangspunktet tenkt ulike roller i systemet sånn som det fungerer i dag, men jeg tror nok at dette kan gjøres betydelig klarere enn det som, sånn som det fungerer i dag. Så her tror jeg også det en oppgave i forhold til å bedre dagens ordning gjennom det arbeidet som nå pågår i kunnskapsdepartementet. Sten, før du løper. Jeg tror det utrolig viktig for det første ikke skyld på lærerutdanningene. De har en forskriftsstyrt via departementet og Stortinget, så da må kritikken rettes dit den bør. Det som er viktig her er at man gjør en ordentlig kallet ekspertise- og kompetansegjennomgang på arbeidsdelingen, hvilke roller og funksjoner de ulike skal ha. For et sånt sted så kan du da få til ganske store gradvis indre endringer uten at man prøver å drukke et helt system. Og jeg tror det en mye mer effektiv endringsstrategi enn å prøve å legge alle stokke alle kortene på nytt igjen. Hadde man overført dette til helsesektoren, så ville vel Nordahl-utvalget rett og slett lagt ned norske sykehus. Det er vel ingen god idé for å spissformulere det. Ann-Marit? Ja, jeg tenker jo også at det er, i forhold til en ungdom er jo veldig forskjellige, også de som har behov for ekstra støtte på ulike områder. Og de trenger jo ofte den spesifikke kompetansen knyttet for eksempel til språkvansker eller andre ting. Og det vil, tror jeg, ikke skolen vil, uansett om vi utdanner lærere som har kanskje en mer generell kompetanse på en del ting, så vil vi alltid ha behov for den spesifikke kompetansen. Og i tillegg, det er ikke noe motsetningsforhold at vi skal styrke og satse på tidlig innsats, for det er jo kjempeviktig. Vi hjelper utrolig mange med å ha det fokuset. Men vi må ha flere tanker i hodet samtidig, og det er jo det som blir viktig. Synne, det er blant annet dine medlemmer i Unge funksjonshemmede dette handler om. Derfor får du sluttkommentaren. Takk. Er du beroliget? Nei, jeg er egentlig ikke det. Jeg er enig med Ludvigsen at det her, vi må ha sakte endring. Fordi vi eksperimenterer med elevers fremtid. Og det er ikke teoretiske, hypotetiske elever, det er veldig reelle elever. Som får potensielt sin fremtid sløst bort. Og det er alvorlig. Og vi snakker nå om en perspektivmelding og at flere må inn i arbeidslivet, en inkluderingsdugnad. Det begynner i skolen. Så å eksperimentere her er faktisk farlig. Og så synes jeg det er veldig interessant at vi snakker her om å skille de med litt lettere og de med litt mer krevende og vareboende. Så lurer jeg sånn, ja, hvordan skiller man dem? Jo, man utreder. Så vi trenger en utredning, ja. Den har en funksjon. Og så vil jeg også si at det er ingenting i dag som hindrer skolen å sette inn tiltak med en gang. De må ikke vente på PP-tjenesten. De må ikke vente på vedtaket. Hvis de er bekymret for en elevs opplæring, så er det bare å sette i gang. Og det er noe med at vi snakker om lett å vare. Dysleksi kan være lett å vare, en veldig tung grad. Men det må utredes, og det må oppfølges. Og de første tegnene er kanskje ganske like. Så man må se det gjennom år. Og derfor så er jeg fryktelig skeptisk til å legge ned PP-tjenesten. Og jeg er fryktelig... jeg synes det er ganske respektløst å snakke ned den sakkyndige vurderingen på den måten som blir gjort nå. Fordi vi har blant annet medlem som er CP-foreningens ungdom. Det er en svært sammensatt gruppe. Noen har lettere CP, andre har svært tung CP, og noen påvirker kognitive, og noen påvirker fysiske, og for noen påvirker begge deler. Og der ser vi at feil tiltak i skolen uten gode vurderinger har alvorlige konsekvenser. Elever som ikke har kognitive utfordringer blir satt på spesialundervisning, fordi de fysisk har noe som vi kobler til en alvorlig funksjonsnedsettelse. Og der er vi da elever som har ressurser og mulighet til å virkelig bruke sitt potensial i arbeidslivet og i samfunnet fremover. Så riktig tiltak krever riktig vurdering. Og så er jeg helt enig at vi trenger god oppfølging etterkant. Men det er der jeg mener at vi må øke ressursene, styrke PP-tjenesten, ikke svekke den, og i hvert fall ikke legge ned.
Jeg ser at representantene fra... Jeg ser at representantene fra kunnskapsdepartementet noterer så blekket spruter, og vi er spent på hvordan dere vil formulere punkt 5 i utredningsinstruksen når den tid kommer. Det er en tid til den tid kommer, og jeg tenker det aller beste jeg kan si om den norske styringsmodellen og det norske demokratiet, det er at vi har en åpen debattkultur der byråkrati og myndigheter inviterer til innspill. Dere har fått en del i dag. Jeg er helt sikker på at dere vil få mange flere det året som kommer, og jeg håper at diskusjonen vil rase i hele det året som kommer, for det er den beste garantien vi har for at stortingsmeldingen, når den ligger på bordet, har en helt annen kvalitet enn ekspertutvalget til Nordahl hadde da de presenterte sin rapport i mars i år. Så tusen takk for flott innlegg, tusen takk til panelet, og tusen takk for at dere ville høre på.